prate, flytte seg litt lenger ned, koke te. Det høsten 23 år siden jeg dro på min aller første korøvelse. Jeg har sunget i kor, eller drevet med kor da, siden høsten 95, da jeg begynte på skolen. Da sang jeg først i Strindheim skoles pikekor. Veldig interessant kor, drevet av en veldig søt, litt eldre dame med veldig langt grått hår. Vi hadde blå uniformer og sang alltid i hodeklang. Sånn som det her. Ja. På våren 2000 så gikk vi inn i sommeren, og jeg dro på prøvesang for Nidarosdomens jentekor. Nidarosdomens jentekor. Jeg hadde ikke egentlig bestemt meg for å slutte i pikekoret. Det var ikke det. Det jeg hadde bestemt meg for var at mamma sa, «Ei, de har prøvesynging, kanskje du har lyst til å dra». Det er et skikkelig bra kor, tror jeg. Jeg sang i Nidarosdomens jentekor i 5,5 år. Jeg begynte i Strindheim TenSing vinteren 2004. Nei, det var på slutten av 2003. Jeg begynte litt sånn rett før jul en gang. Og fortsatt å drive med Strindheim TenSing frem til jeg giftet meg og flyttet i 2009. Da hadde jeg gått fra å være medlem i TenSing til å bli en sånn leder-dirigent-person. Og da vi flyttet hit, så begynte vi i kor sammen med svigerforeldrene mine, og vi tørket støv av TenSing her, og bestemte oss for å gjenopplive der. Det funket en liten stund. Så gjorde vi en sånn parallell ting hvor vi sang i det koret og drev med TenSing der. Og så ble TenSing lagt ned for godt her sånn, og det koret fortsatt, og så var jeg ute av koret der en stund, og så kom jeg tilbake som dirigent en stund, og så var jeg sanger der en stund, og så sluttet jeg. Og så begynte vi et annet TenSing, bare liksom litt lenger den veien. Der har jeg drevet på og vært sånn voksenleder / dirigentperson i de siste 2,5 årene. Ja, 2,5 år. De siste 22 årene så har korvirksomhet vært viktig for meg. Veldig viktig. Det har formet meg på en måte som jeg ikke tenker over til vanlig. Og, altså, jeg traff mannfolket fordi jeg sang i kor. Jeg traff masse ålreite folk fordi jeg sang i kor. Jeg har vært med på utrolig mye kult fordi jeg sang i kor. Det er en link her sånn til en annen YouTube-video. Den er spilt inn i 2005 og jeg er på en sånn random kanal. Gå og se den, kom tilbake hit og fortell meg om du så meg eller ikke. Men det var ikke egentlig kor generelt jeg hadde tenkt å snakke om i dag. Jeg hadde tenkt å snakke om Nidarosdomens jentekor. For Nidarosdomens jentekor er det koret jeg har sunget som er mest prestisjetungt. Eller vil si, da jeg begynte, så var det sånn, vi jobbet oss oppover. Vi hadde 10-årsjubileum i 2002 og sånn. Og det begynte å liksom bli en sånn break i rundt 04-05. Og så har liksom bare prestisjen steget, og de har blitt kullere og kullere. Og alt har vært bare helt awesome siden. Nå sluttet jeg. Jeg sluttet etter julekonserten i 2005. På grunn av mange ting. Men mest fordi at jeg var utrolig demotivert. Og det var litt sånn, det var det siste, jeg hadde egentlig tenkt å slutte et halvt år tidligere, men så ble jeg så veldig inspirert av da vi spilte inn den greia som ligger i greia. Jeg ble så inspirert av det og hadde lyst til å fortsette, men så merket jeg at jeg er uinspirert, det her går ikke lenger. Og da var det veldig mange som sa at ja, men vi skal til USA i påska, og vi skal slutte nå.
Og saken var den at jeg følte, og det her er veldig mange ristet på huet av, men jeg følte at det var litt illojalt å fortsette bare for å bli med på den turen. For jeg hadde kommet til å slutte rett etterpå, ikke sant? Eller jeg hadde kanskje kommet til å holdt på et halvår til, og så blitt lei igjen. Og jeg tror på å... Altså, jeg tror at det var mer lojalt å slutte når jeg gjorde det. Det gir kanskje ikke så mye mening for alle andre enn i hodet mitt. Eller mannfolket sa at det ga mening, så da gir det mening for flere enn meg. Men så, for 5 år siden, så var det 20-årsjubileum for koret, og de inviterte for første gang alle tidligere medlemmer av koret til å komme og være med på julekonserten. Den tradisjonelle julekonserten som alltid er sånn wow! Alle tidligere medlemmer fikk tilbud om å komme og være med og synge de 3 siste sangene på julekonserten. Og altså, jeg var solgt med en gang. Det var bare ja! Fordi denne julekonserten er noe av det beste med... Altså, det var noe av det beste med hele koret. Og det er så rart, fordi... Altså, man møter da opp 3. juledag for en ganske lang øvelse. Gjennomkjøring av konserten. Og så er det generalprøve tidlig på dagen, den 28. Og så er det konsert på kvelden 28. Og det er ganske heftig. De yngste i koret er sånn 10-11. Og de eldste er sånn 20-ish. Og når jeg tenker tilbake på det, hvor mye feriedager, hvor mye helgedager, og ikke bare tirsdag kveld, men også øving hjemme, generalprøve, ekstraøvinger, konserter, turer, alle de tingene der. Hvor mye tid som har gått med på korvirksomhet, og ikke bare i jentekoret, men også i de andre korene jeg har sunget. Og da har det kanskje sunget / drevet med, og da har kanskje TenSing vært det som har tatt minst tid. I år var det altså 25-årsjubileum, så vi ble invitert tilbake til å være med i alumni-koret, og jeg tror kanskje vi kaller det det mest fordi at alumni er et veldig morsomt ord å si. Alumni-kor. Ja, altså, da var vi cirka 40 stykker som dukket opp og stilte oss opp og sang de 3 siste låtene i konserten, som alltid er de 3 samme låtene. Det synes jeg er så kult. Jeg lurte meg til å filme litt under prøvene, fordi grunner. Det var utrolig digg å synge. Igjen, det var... det ga meg en oppvekker om hvor glad jeg er i å synge. Og jeg elsker kirkemusikk, jeg. Det er seriøst en av favorittsjangerene mine. I hvert fall å synge selv. Er det noe mer jeg skulle sagt nå?